Gratulerer med seier og et fantastisk mål. Hva synes du selv om kampen? Ja, det er ikke så ofte jeg skårer, så først og fremst så var det veldig, veldig deilig å score. Og tre poeng nok en gang, så nei, det føles veldig, veldig bra. Hva synes du selv om målet? Kan du beskrive det? Ja, altså, jeg ser at Bjørsholt tar et touch inn i bana der, og så håper jeg og roper at ja, om jeg kan få ballen, og så får jeg en perfekt, og så får jeg drømmetreff, så jeg ser tidlig at den går inn. Hva tenker du om at TV2 sier at det er folk fra Italia som er her og ser på deg? Nei, først og fremst så synes både jeg og Viking at det er kjekt at det vises interesse for spillere, og det er selvfølgelig kult, men akkurat nå så stortrives jeg i Viking og har 100% fokus her, og så får jeg eventuelt ta en vurdering hvis noen klubber blir enige. De fikk kanskje ikke mindre lyst til å kjøpe deg etter denne kampen? Nei, det gjenstår å se. Det vet jeg ikke noe om enda, men det får vi vel se de neste dagene. Så jeg med tusen takk for at du stilte opp. Yes, takk skal du ha.